Norges råeste treningsklesmerke The Shock Factor har nettopp utvidet performance-kolleksjonen med flere nye design og farger. Du fikk vel også med deg den dritkule tracksuiten som ble lansert for noen måneder siden. I tillegg har de også graphic-kolleksjonen som nå er restocket, og jeg kan med hånden på hjertet si at jeg selv nesten ikke bruker noen andre klær enn disse. Så om du er ute etter treningstøy med høy kvalitet, tøff design som er deilig å på seg og som sitter som det skal, så bør du absolutt ta en tur innom shockfactor.com der du kan bruke kode GYMBROS til 10% avslag på prisen. Se også til at du følger dem på Instagram der de fra tid til annen kjører giveaway av klær. Da sitter jeg her sammen med en glad debutant, glad og ung debutant, Truls Ilseth. Ja, det stemmer. Endelig på, skal du på scenen? Ja da, det har vært mange eller tre år da, på en måte der jeg har hatt lyst til å konkurrere, men det har liksom aldri skjedd da. Mye på grunn av at korona kom og... Altså du har vært på vei og skulle stille tidligere også? Ja, jeg har vært på vei og skulle tidligere på en måte, men jeg har liksom manglet massen til det da. Så det er liksom det å ha kunne hatt off-season og spist nok mat og kunne hatt noe ordentlig off-season der for bygd på en måte da. Så sånn sett har det vært positivt, for har du klart å bygge en litt bedre fysikk da? Ja, det er heller bedre å vente på en måte med å stille og sånn her funnet det, enn å liksom gjøre det for tidlig da. Ikke sant. Så... Hvilken klasse er det du skal debutere i? Nei, det blir classic bodybuilding da. Debutant, og så blir det senior da. Så... Du kjører begge klassene? Ja, og så okay. Egentlig junior da, men så lenge det ikke er junior her på Sandefjord, så blir det... Jeg er 22, så det er egentlig siste året som junior nå da. Ja, riktig, riktig. Men då blir det junior i NM då i hvert fall. Ja, det blir junior i NM, ja. Ja. Kult. Fortell litt om det å... Ja, nå har du for så vidt gått på prep tidligere da, i og med at du har vært på vei og skulle stille, og så har det blitt avlyst over på grunn av korona og sånne ting. Men hvordan har preppen vært? Nei, det har vært tøft i perioder på en måte, så jeg jobber jo på Asko nå, jobbet der 100% en stund nå da. Egentlig hele preppen da, på en måte. Fysisk jobb da, med andre ord. Ja. Og så de siste to ukene nå da, så har det vært på frys da, så 24 minusgrader på en måte, og de som har konkurrert før vet jo hvor kald du er fra før på en måte, så... Litt sånn zombie-modus. Ja, så det blir sånn, så... Men det har gått greit? Ja, det har gått greit. Jeg har spist relativt høyt mat, og det har ikke vært noe mye kardio heller egentlig på en måte, så... Jeg er jo heldig der med at jeg har fått en del skritt gjennom jobben da. Ja, det var det jeg tenkte til å si. Du går vel nok på jobben du henger med, og løfter mye og... Ja, det blir vel rundt 15 000 skritt hver dag omtrent, altså. Og så bruker du masse kalorier i kulden på å holde kroppen varm, ja, ikke sant? Ja, så det har vært liksom minimalt med cardio da. Så jeg kjørte heller litt mer cardio i starten av dieten, og så tok jeg heller litt roligere på slutten på en måte da. Ja. Så det har vært greit sånn da. Så... Fornøyd med formen? Den, nå er det egentlig testkonkurranse, første Sandefjord da. Så formen kunne jo vært skarpere, eller kan jo alltid være bedre. Kan alltid være bedre. Ja, så, men jeg tror jeg skal få levert en bra pakke nå da. Så med tanke på form og sånn, jeg startet å karbe opp litt i går da. Så da var det, ja, til stedet at jeg ble ganske flat egentlig. Så da var vi oppe på 800 gram karb i går da. Åja, såpass ja. Og det smakte bra der, ja, det var ganske godt. Det var ikke noe problem å få i seg det. Nei, det var ganske lett egentlig, så er det det når jeg begynner å spise. Jeg har jo kjørt ren mat hele dieten, og jeg kjører fortsatt ren mat på karbop også, det samme jeg har spist hele dieten. Lurt, veldig så... lurt. Det er ingen vits å begynne å spise ting som du ikke har spist på flere måneder. Nei, så det går mye ris, havregryn, cream of rice og liksom kylling og alt det vanlige byggematen på en måte da. Ja, ja. Så... Hvem er du stille for? Nå stiller jeg for Kaliber FKK da. Så, ok. Jeg har egentlig ikke noe... Så jeg hører derfra, men det er dem jeg stiller for da. Det er dem du stiller for? Ja. Har du noen coach, eller har du coachet deg selv? Ja, det har jeg. Jeg har... Jørn Rønnås heter han da, hvis du har... Ja, Jørn. Ja, jeg vet hvem det er. Ja, Jørn. Ja, han er jo kjempeflink. Ja, så jeg er veldig fornøyd med treninga og kosten og alt sånt da. Det har vært veldig sånn nytt for meg, mye av det vi har gjort på en måte da. Mm. Jeg måtte jo bytte, eller jeg valgte å bytte kart midt i oppkjøringen da, på en måte, selv om det ikke er til anbefale, men... Så da ble det litt forandring og sånn da. Men man må spørre, for jeg vet jo Jørn selv kjører jo en sånn veldig, hva skal jeg si, uvanlig diet, for å si det sånn. Han liksom spiser ikke den vanlige byggematen. Ikke fiffet macros på en måte, litt sånn. Nettopp. Men du har kjørt vanlig ren, du har ikke kjørt den veien. Nei, jeg hadde jo mat og sånn fra før da, før jeg startet med han. Og da har jeg egentlig kjørt byggemat egentlig i tre år i strekk, det samme vei eneste dag i tre år i strekk, så...
Og skites på lørdager da, og i off-season. Yes, my man, my ja, man. Ja. Så da blir det spiser til du ligger der nesten da, så det var ikke noe... Jeg skjønner, det skjønner jeg til alt om. Ja, så blir det pizza hver lørdag opprent, så i off-season. Har du kjørt det på preppen også, eller fikk nei, du, det fikk du ikke lov? Nei, siden april har jeg ikke hatt noe skit i det hele tatt da. What? Åh, fy faen. Så det har vært heftig, ganske strikt, så det blir ikke noe skit i morgen heller, tror jeg. Vi får se an hvordan det blir etter... hvordan pakka er jeg vil leve på scenen og sånn, ellers så blir det å kjøre hardt mot NM da. Komme enda skarpere der. Hva gleder du deg mest til å spise når du er ferdig? Jeg har egentlig ikke tenkt på det. Jeg har egentlig bare tenkt på å konkurrere nå så langt da. For jeg har jo konkurranser helt frem til oktober da. Så... Ok, for du, ja, det blir også Sandefjord nå i morgen, og så blir det NM om to uker. Det stemmer, og så blir det det nye naturelle forbundet da, det er WMBF på en måte. Ok. Det er en Pro Qualifier da, 8. oktober. Det er liksom, de kjører NM og Pro Qualifier samme dag, så det blir liksom to show i samme dag da. Ok, kjenner, kjenner. Så det blir siste showet da, med mindre jeg kvalifiserer meg til Worlds da. Så da blir det enda lenger da. Da blir det veldig langt. Ja. Hvor lenge har du vært på prep nå? Jeg startet vel preppen i slutten av mai da. Så ja. Det er jo en par, litt usikker på hvor mange uker det er. Fire måneder ish, tre-fire måneder. Ja. Ja. Så, det er sånn normal lengde skulle jeg vel si. Ja. Ja. Jeg har jo en litt på form på en måte, sånn der å ta... Jeg skulle vært helt skrapet da, men... Så det blir jo bare å sjekke hvordan formen er, og hvordan pakka er nå i morgen da. Ja, jeg ser det, jeg ser det. Hva er grunnen til at du velger å gå over til det... Er det VNBF det heter, eller? WMBF er det vel. WMBF. Ja, det blir det, ja. Nei, det er vel egentlig mest fordi at jeg har liksom... Ja, jeg drev og så litt forskjellig på Instagram og alt mulig sånn, og så kom jeg liksom opp i det naturlige bodybuilding-greiene da. Jeg har jo hørt om det før på en måte, men jeg visste ikke at det var så stort da, utlandet på en måte da, sånn som i UK og liksom litt mer internasjonalt da. Det er jo det er stort, for ja, i Norge er det jo veldig, er det jo veldig lite, ja. For det har jo bare vært en konkurranse så langt da. Ja. Så, men målet mitt er jo å bli proff i det forbundet da, på en måte. Mm. Og kunne da prøve å hevde meg liksom i høyere nivåer og sånn da. Mm. Og der er det jo på en måte, hvis du konkurrerer for det dobbelt WMBF da, så kan du fortsatt bytte til andre naturelle forbundet og gå over til forskjellige som du vil da. Ja, ikke sant. Uten at du må betale noe ekstra kostnader eller noe sånt. Det er jo det som er så fint. Så, at da, du er liksom ikke bindet til det forbundet. Nei, og da er jo det som er fint, for da er det jo naturlig Mr. Olympia og sånne ting. Det er jo, da kan du liksom kjøre forskjellig da. Du har jo World som liksom er naturlig NM da. Og så har du jo Mr. Olympia naturlig versjon da. Mm. Så da kan du liksom kjøre alle de høyeste nivåene på en måte da, uten at det har noen konsekvenser da, for deg på en måte som utøver. Ja. Jeg vet, jeg følger litt han Eric Helms, blant annet jeg hører på en del på podcastene og sånn, og kjører. Han er vel proff i et av de naturlige forbundene, ikke det? Ja, det er veldig mange som er liksom, det er en del sånne store på en måte profiler og sånn da. Så ja. 3D & Game, jeg vet ikke om du har hørt om ja, det også er jo ganske stort da. Det også er jo på en måte på en type naturelle bodybuilding og sånn da. Ja, ikke sant. Men som er i Norge, hvor mange er det som er med i det forbundet, det WMBF her i Norge? Det er jo ganske nytt, men de har fått veldig mye sponsorer og sånn nå da. Mm. Jeg var på et sånt møte her for noen måneder siden, da det var litt snakk om liksom regler og alt mulig, og de har klart å få veldig mange sponsorer. Så det har liksom, jeg tror det skal gå ganske bra med å gå rundt da på en måte. Kult. Og så er det jo... Så snakket du vel på at hvis du får en overall da, og vinner proffkort og sånn, så skal de betale flybillettet som til Worlds for deg da, på en måte. Åja, oh, såpass, sånn ja. De vil liksom putte pengene som de kommer inn i forbundet til utøverne. Til utøverne, veldig bra. Ok, det er jo kjempebra med tanke på hvor lite forbundet faktisk enda er da. Ja, nei, det er jo det de vil prøve for å få det til å vokse da. At de liksom fronter utøvere som vinner overall og sånne ting, at de vil liksom fronte det da, og fronte sporten på den måten da. Ja, kjempebra. Tanker innenfor morgendagen? Nervøs, eller? Ja, jeg våkna opp i natt og hadde svettet igjen hele tiden, og liksom fikk ikke sove og var kvalm, kjente som jeg måtte kaste opp og sånne ting, så det er litt nerver der, ja. Så, men det er nok mest det med friprogram og sånne ting, at jeg har øvd en del, da,
så mye du liksom har klarøve når du har fått det og orker å øve det. Så det er ikke det første man har lyst til å gjøre. Nei, men jeg har hatt en fordel kanskje da med at jeg har øvd mye off-season og i starten av det. Ja, det er jævlig lurt. Veldig lurt. Det er nesten jeg har posisert det mer i starten av det enn det jeg gjorde på slutten for at jeg blir liksom... Man orker ikke på slutten. Og det er nettopp det som er hemmeligheten. Man må gjøre det off-season og starte langt før du begynner på prep for siste uken er på prep. Du har ikke energi eller overskudd til å gjøre det. Nei, det er sånn der du... Alt du skal gjøre er liksom... Det er bare, må jeg gjøre det? Liksom, ja, det er et ork. Alt er et ork. Så merker du at du blir helt sånn i hodet og sånn. Og så du klarer ikke å tenke klart på en måte. Du forvirrer deg hele tiden. Og det er liksom sånn der... I know. Jeg vet akkurat hvordan det er. Og så et siste spørsmål. Beste norske podcasten? Nei, det er vel i form da, eller ikke i form nå, for da har du byttet navn, så det Gimbros, men yes. Jeg har følt med helt siden start da, siden du og Klebo startet i form, første podcasten på en måte da. Kult. Nei, jeg vet du er en fast lytter, og det setter vi veldig stor pris på. Ja, nei, det går som regel på fredagen, så er det Gimbros på TV-en, eller... Kult. Og nå blir du selv med på et intervju her. Ja, da er det vel bare å sette på meg selv på TV-en og se på litt motivasjon til neste konkurranse igjen. Ikke sant. Masse lykke til i morgen, Truls. Jo, tusen takk.